Hi, Avi. Vor? Vi får se om alt funker her. Første gang man gjør dette. Jeg tror alle vi som er med på lunsjavtalen, er liksom nybegynnere i dette her. Så alle får bare bære over med oss. Vi venter et lite minutt til for å se at vi er på tida. Men i dag er dere altså inne live fra Ammerudhellinga. Fra mitt hjemmekontor. Ja, bra lyd sies det. Dere hører meg og kan se meg, håper jeg. Det er fint å se litt kjent folk. Ja, så flott. Da er klokka 11, så da tror jeg bare jeg starter. Mitt navn er Marit Breen. Jeg jobber som rådgiver i Det Norske Misjonsselskap Global sin avdeling. Norske Misjonsselskap, eller NMS som vi sier, for de av dere som kanskje ikke kjenner det, så er vi vel, så vidt jeg vet, en av de eldste misjonsorganisasjonene i Norge. Og vi er stolt av å være forankret i Den Norske Kirke. Så det er en ære for meg å få lov til å være invitert på lunsjmøte med dere rundt omkring i Norge, fra min stue på Ammerud. NMS jobber jo gjennom Den Norske Kirke. Veldig mange som er med og støtter prosjekter og som kanskje kjenner oss rundt omkring i landet. Vi jobber i ca. 16 land, pluss også land i Midtøsten, og har ca. 20 misjonærer per dags dato. Jeg hadde selv gleden av å jobbe og være ute for NMS som misjonær i Etiopia fra 2012 og fram til for halvannet år siden da jeg kom tilbake til Norge. Jeg jobber som rådgiver i kvinners rettigheter og kjønn, og det var også det jeg gjorde da jeg var i Etiopia på et bestemt prosjekt som jobber med å styrke kvinners posisjon i kirka og i samfunnet. Og den kirka som vi, eller som NMS jobber med i Etiopia, da, som er vår samarbeidspartner der, er Mekanese-kirka, som kanskje flere av dere kjenner. NMS ble kalt til å jobbe med Mekanese-kirka i 1969, så det er et langt partnerskap som strekker seg langt tilbake, eller i hvert fall litt. Og da hovedsakelig i områder i Blånildalen, blant Gomos-folket, og også blant minoritetsgrupper på grensa til Sør-Sudan. Så det var også i Vest-Etiopia at jeg bodde og jobbet da jeg var i Etiopia. Og som rådgiver i NMS Global så er jeg også, har jeg også den fine titelen å være pendlemisjonær. Det vil si at mye av mitt arbeid og min arbeidshverdag innebærer at jeg jobber ute i land for å følge opp prosjekt. Hovedsakelig fortsatt Etiopia på dette ene prosjektet med å styrke kvinners posisjon, men også et annet prosjekt som handler om å forebygge vold mot kvinner. Jeg, ja, som rådgiver i kjønn og kvinners rettigheter, så jobber jeg naturligvis innenfor prosjekt med den tematikken. Med den stillingen og ja, arbeidsoppgaver, så vil min arbeidshverdag være at jeg er mye på reise, og i vår skulle jeg vært blant annet en måneds tid i Etiopia, jobbet med prosjektstaben og kollegaer der ute. Naturligvis ble jeg heller henvist til å holde meg her hjemme, som så mange andre, da korona slo til i Europa. Dette var i mars at jeg hadde en planlagt reise til Etiopia, hvor det slo til for fullt her. Men da var det enda ikke slått helt til i Etiopia, og det har det for så vidt faktisk enda ikke gjort. Og nå følger vi jo naturligvis den situasjonen der spent. Og jeg har daglig kontakt med mine kollegaer i Etiopia. NMS har fortsatt også en familie som er der fortsatt. Så heldigvis, med dagens teknologi og muligheten til å nå folk på telefon, så har vi mulighet for å ha kontakt.
Og som mange av dere kanskje kjenner til, så er jo mange organisasjoner, også misjonsorganisasjoner her hjemme, ramma av de restriksjonene som myndighetene har pålagt oss for å håndtere korona her i Norge. Og det har jo ramma NMS som misjonsorganisasjon hardt, fordi vi har mista vårt grunnlag for inntekt ved å stenge gjenbruksbutikken, men også alle de plattformene ute i menigheter hvor det samles inn penger og andre arrangement. Og det er situasjonen her hjemme, men da kan vi jo se for oss hvordan det er f.eks. for vår samarbeidspartner i Etiopia. I kirka der, som også driftes basert på at folk samler inn penger via kollekt når de møtes på søndager i kirka. Og prester, evangelister, prosjekt lønnes jo via at folk gir. Så man er hardt ramma også der, fordi myndighetene har innført restriksjoner som gjør at man bl.a. ikke kan møtes flere enn fire personer samla av gangen. Den restriksjonen er forholdsvis ny. Tidligere hadde man muligheten til å samles opptil 50 personer, og da hadde man, prøvde man fortsatt å ha litt gudstjenester, men nå er det helt stengt. Så det er klart, nå er jo NMS sitt fokus ut, og vi søker fortsatt å følge opp og støtte samarbeidspartnere ute. Og da følger vi spesielt tett på situasjonen i Etiopia, iallfall jeg gjør det med mine arbeidsoppgaver. Så litt om, generelt om korona, hvordan det rammer i Etiopia og kirka der. Faktisk per i går, på WHO sine oppdaterte data og nettsted på tilfeller, så er det 306 registrerte smittede i Etiopia og 5 døde. Det er forholdsvis lavt. Og man hadde nok kanskje sett for seg en større type eksplosjon av registrerte smittede og døde, når man kjenner til forholdene folk som bor tett, spesielt i storbyene. Og begrensa tilgang på vann, kanskje såpe, og i det hele tatt. Men man har ennå ikke sett en eksplosjon, men man forbereder seg. Og det jobbes, det mobiliseres, og det forberedes. Etiopiske myndigheter erklærte unntakstilstand for noen uker siden. Og det har vært litt uvisst hva det har innebært, sånn helt konkret. Men sånn jeg forstår det på kollegaene, i hvert fall i Vest-Etiopia, det er litt forskjellig i Addis Abeba, hovedstaden, men iallfall alle landets skoler er stengt. Så det er hjemmeskole for de som kan få til det. Men det er klart, det krever jo at man har tilgang til internett, e-post, kunne få informasjon for å følge undervisning. Det er ikke like lett for mange. Noe av informasjonen kjøres også via TV og radio, men det er det jo heller ikke alle som har tilgang på. Så man kan se for seg forskjellen i forhold til tilgang til informasjon på, i en storby og ute på landsbygda, er naturligvis veldig stor. En annen kilde til informasjon, spre informasjon om hvordan man beskytter seg, har vært å bruke summetonen på telefonen. Så når du ringer til Etiopia nå, eller tar en intern telefon, så får du informasjon om hvordan du beskytter deg mot covid-19, faktisk. Og hva du skal gjøre hvis du føler deg syk, som istedenfor summetone. Veldig interessant. Og det er klart at forutsetningene for å beskytte seg og kunne håndtere det å være henvist til hjemmekontor, hjemmeskole, er naturligvis forskjellig når man ikke har stabilt internett og ikke strøm. Og også begrensa tilgang på vann. Men også en utfordring i Etiopia, som veldig mange andre afrikanske land, er jo nettopp dette med å leve med restriksjoner fra myndighetene som pålegger deg det, når du lever fra hånd til munn hver dag. Du må ut for å finne jobb og tjene til livets opphold for i dag. Og da er det heller sulten som tvinger deg ut, og du frykter ikke et virus du ikke ser når du trenger å brødfø familien din. Og det er en reell utfordring der. En del av regjeringens håndtering av situasjonen med korona er å etablere såkalte tekniske komiteer som settes opp på kommunenivå.
Og det er helsemyndighetene som koordinerer det arbeidet med å identifisere hva som kreves lokalt, og mobilisere og få på plass informasjon, nå ut til folk med informasjon, og også forberede steder hvor man kan ta imot folk som er redd de har, eller som føler at de har symptomer på covid-19. Og det legges mye vekt på muntlig informasjon. Jungeltelegrafen blir naturligvis veldig effektivt når man gjerne har begrenset tilgang på å nå ut, eller folk har begrenset tilgang på TV for eksempel, eller radio, så blir det å høre på ja, det som spres via jungeltelegrafen, og der blir også kirka viktig. Så myndighetene har også samarbeidet nært med kirka og brukte lenge kirkas ledere og på en måte talestolen som en plattform for å spre informasjon så lenge gudstjenestene fortsatt gikk. Men etter det også, når man ikke hadde muligheten til å samle folk i kirka og i, ja, innom hus, så har man gått ut med informasjon på gata og på markedsplasser for eksempel. Og der har man involvert kirkas ansatte, som fungerer som autoritetspersoner i områdene. Folk har tillit til prestene, kirkas ledere, så det er ofte effektivt å koble de på. I hvert fall i Vest-Etiopia så er de fleste medlemmer av Mekanese kirka, som er jo ja, også den største protestantiske kirka i Etiopia, har ca. 10 millioner medlemmer. I vest så er de fleste i samfunnet medlemmer av kirka i veldig mange områder, så den har en viktig posisjon for å nå ut, og folk lytter til den. Så da WHO og WHO og statsministeren Abiy Ahmed, som flere kanskje kjenner til som fjorårets fredsprisvinner, besøk i Norge. Og leder i Mekanese kirka gikk ut med en offentlig på en måte behov for global dugnad og støtte til land for å håndtere situasjonen og pandemien i landet. Så snudde folk seg rundt og prøvde å mobilisere det de hadde. Og det gjaldt jo da også i kirka og de områdene som NMS jobber gjennom kirka i vest, og vår prosjektstab, og da også mine kollegaer. Og det har vært utrolig meningsfullt å kunne være med på noen av de initiativene som de har hatt i vest, og kunne være med å støtte det, fordi da var det naturlig for de å invitere NMS som en partner til å være med og støtte noen av de tiltakene og ideene som de initierte da som en respons. Og det er da man virkelig kjenner på det å være en global og levende kirke, som også er NMS sin visjon, å være en levende kirke over hele jorden. Og det innebærer også å kunne evne, tenker jeg, å respondere og mobilisere krefter når det virkelig trengs. Og det har vi sett at det er tilfelle i Vest-Etiopia nå. Og helt konkret da, det som jeg har fått har gleden av å følge, er to initiativ og tiltak gjennom prosjektstab og samarbeid, eller ja, stab i prosjekter i Vest. Det ene er gjennom dette prosjektet som jobber med å styrke kvinners posisjon i kirka og samfunnet, som har et utrolig unikt nettverk blant myndighetspersoner på kommunenivå gjennom allerede eksisterende aktiviteter som vi har gående for å bekjempe praksiser eller tradisjonelle praksiser som er skadelige for kvinner, spesielt blant annet kvinnelig omskjæring. Der har prosjektet pågående aktiviteter som går, og kontakter inn til helsemyndighetene, og disse er også da deltaker i de såkalte tekniske komiteene som går nå. Og da har man rett og slett spurt og identifisert sammen med disse komiteene om det er ting som trengs, og da har prosjektet søkt å kunne bistå med ekstra materiell og kunne distribuere dette, og dette er tiltak som NMS har makta å mobilisere ressurser og krefter til å stille opp med nå.
Et annet tiltak er i Blånildalen, med utgangspunkt i et ungdomssenter i Kamarsi, for de av dere som kanskje kjenner til det. Som også nå blir et utgangspunkt for å distribuere diverse materiell som trengs. Hovedsakelig såpe og vanndunker og vannstasjoner, sånn at alle har tilgang til å kunne vaske hender. Ja, mye informasjon på en gang. Nå ser jeg at tida går veldig fort. Og jeg skal jo også åpne for spørsmål. Jeg vet ikke om det er noen spørsmål, om jeg klarer å se det i dette kommentarfeltet. Hvis ikke, så har jo jeg fortsatt veldig mye på hjertet, jeg. Ja, jeg kan ikke se noen spørsmål ennå, altså. Hvis jeg klarer å se riktig her. Jeg kan si litt videre om noe som ble ganske sterkt for meg, kanskje. Spesielt med det at jeg har sittet nå på en måte som pendlermisjonær hjemme i denne tida. Ja, her er et spørsmål. Har det vært digitale gudstjenester i Etiopia? Godt spørsmål. Det er mulig det kan ha vært i Addis Ababa. Det har ikke jeg fått sjekka ut eller hørt om. Men i alle fall i vest så har man ikke evna å få til det. Internett er jo såpass dårlig. Inntil nylig var faktisk telefonkontakt og alt stengt. Det ble åpna da viruspandemien slo ut, for da skjønte man at det må være åpent for å kunne koordinere tiltak. Så foreløpig så har man ikke evna det. Så spørsmålet er hvordan makter kirka å være kirke, da? Ikke sant? En levende kirke som når ut til folket nå. Og det tror jeg den synligheten kirka, eller hvordan kirka har vært synlig, er ved å være og møte folk ute og være med og spre informasjon. Være synlig på markedsplasser og ute på gatene for å spre informasjon sammen med myndighetene og støtte opp om det som de gjør. Jeg skulle likt å kunne følge en digital gudstjeneste fra Bodji, der hvor jeg bodde. Det hadde vært stort. Abiy Ahmed hadde jo et sitat, statsministeren, som jeg syns er veldig det passer bra, og det tror jeg har vist oss mye av dagens situasjon. Han sa ganske tidlig i pandemien at covid-19 viser, nå siterer jeg, covid-19 viser oss alle at vi er globale innbyggere som er knytta sammen av et virus som ikke gjør forskjell på mennesker, sånn som vi mennesker gjør forskjell på hverandre. Verken hudfarge, våre pass eller gudene vi tilbør. Og for viruset handler det hovedsakelig om det faktum at vi er alle mennesker. Jeg syns det passer bra. Virussituasjonen har minnet oss på at vi er knytta sammen som et globalt samfunn og som en global verdensvid kirke, hvor vi også har muligheten til å mobilisere krefter og komme sammen som misjonsorganisasjoner, som kristne, som er en del av den verdensvide kirke. Det er flott, og det er inspirerende å kunne være med på, og det er meningsfullt. Hvordan er den politiske situasjonen i Vest-Etiopia nå? Det er et veldig stort spørsmål for de av dere som kjenner til mye av det som har foregått der. Så er det kamper mellom geriljasoldater, opprørssoldater og myndighetenes militære. Det har roa seg noe nå, men det foregår fortsatt. Og dette var også grunnen til at mobilnettet, telefon, internett har vært skrudd av i hele Vest-Etiopia. Så det faktum at det ble åpna i forbindelse med når virussituasjonen slo til, har jo vært positivt tross alt. Men det har også vært en frykt at det skal kunne bidra til at det mobiliseres nye, på en måte, tiltak og krefter gjennom opposisjonspartier og geriljasoldater som har skapt hvor det har vært åpne kamper. Men soldatene er fortsatt til stede og synlige. Men det meldes, jeg hører at det skjer, i hvert fall at det er litt roligere. Så det er klart, ting er sammensatt. Ser at det går mot slutten her.
Det er noen flere spørsmål. Hvis ikke, så tror jeg kanskje det kan være fint å avslutte med det sitatet fra Abiy Ahmed som jeg leste, som minner oss på det som vi alle er en del av nå, og vi har muligheten til å minnes på at vi står sammen, og vi har muligheten til å stå sammen som en verdensvid kirke og med et globalt engasjement. Og støtte opp mot det som foregår. Og gjennom NMS så har i hvert fall vi muligheten til å være med på det som skjer i Vest-Etiopia. Da tror jeg sier takk for i dag. Og takk for at jeg fikk lov til å være med og dele litt fra det som skjer i Etiopia. Fortsatt god dag til alle.